Kjære Espen, jeg har skrevet et brev til deg for å stille deg det samme spørsmålet jeg har sendt deg, men ikke fått et klart svar på. Kan Aftenposten trykke et lignende bilde av et offer for en norsk krigshandling? Du kjenner ikke meg, men jeg er bruker av det landet som heter Norge, som ligger utenfor Facebook. Privat bruker jeg Norge til å treffe venner, diskutere hva som skjer i verden, holde kontakt med gamle kjente, for eksempel fra Notodden der jeg studerte pedagogikk. Aftenposten er en veldig viktig kanal som når ut til utrolig mange av brukerne av Norge. Allikevel vil ikke du svare klart på om du kan trykke et bilde av et offer for en norsk krigshandling. Tror du ikke det var noen som tok bilder på bakken når Norge slapp sine 500 bomber over Libya? For å bruke dine egne ord, slike bilder kan endre en hel generasjon og forandre måten vi ser krigen på. Kanskje du kan snakke med noen aviskolleger i Tripoli? Jeg er helt enig med deg om alt det fine du sa om pressens oppgave, og den skal jeg selvfølgelig ikke belære deg om. Heller ikke om demokrati eller nøtteskall. Egil, jeg mener du svekker mulighetene våre til å diskutere det som er viktig for brukerne av Norge. Hvor er bildene våre myndigheter ikke vil at vi skal se? Ta og så se for deg en ny krig. En ny konflikt med krutt fra Kongsberg og splitter nye jagerfly. En ny konflikt Norge vil løse med våpenmakt. En ny konflikt der barn får sine liv ødelagt og løper for livet. Vil Aftenposten neste gang være på plass og trykke bilder av disse barna? Som du forstår, Egil, så er jeg bekymret for hva du velger å gjøre. Du er kanskje Norges mektigste redaktør, og du har stor betydning for hva folk diskuterer rundt omkring i landet. Jeg vil ikke gå så langt som å si at du misbruker den makten, men kanskje du ikke har tenkt så nøye gjennom den. Som bruker av Norge vil jeg fortsette å være opptatt av hva Norge foretar seg. Vi får heller diskutere det her på Facebook hvis Aftenposten vil stenge det ute. Det får så være.